Hva er det for slags liv du har gitt meg? Jeg vil ikke ha det. Du skal ta det igjen. Hjelp. Du har vel ren samvittighet, du, siden du aldri bruker den. Stakkars mor. Henne fikk du tidsnok pint liv av. Det passet deg ikke lenger å være hustru, og du reiste fra din mann. Du fant det besværlig å være mor, og satte barnet ditt ut til fremmede. Nå skal jeg fortelle sannheten. Du kunne gjerne ha oppdratt meg som det rikmannsbarnet jeg er! Jeg har ødelagt, jeg kan aldri arbeide mer! Å være som en levende død mor, kan du tenke deg?